Takk, det er Edvard fra Landbruk og Gaming. I dag så spiller vi CSGO. Det er en liten runde med komp. Noen venner her. Så det skal vel forhåpentligvis gå bra. Nei, det gikk ikke bra. Jeg bare varmer opp en tæla, så det er ikke farlig. Jeg startet rekord nå. Så må være snille unger nå. Skal vi gå B, da? Ja, gå B, rush B. Ruski. Må ikke jeg jo nå, da. Ja, bare gå nå. Hallo, 15 liv igjen. Bare ha det. Å, herregud. Ja. Vi går og planter baby, tror jeg. Jeg planter jeg. Dekk meg over da. Faen. Nei, du må faen ikke spørre meg. Nei, det er du som er dårlig. Jeg vil gå short, så jeg har pepperbisen. Takk. Gå. AFK Hvertog nå, da. Ja, det gjør den noe hele tiden, da.
Skal ha handel. Tja. Følg med Doors til Alung. Ja, bra gutta. Jeg er short. Begge to? En hvertfall. Begge er short. En mener du, Mathias. Og så her har vi en knivkamp. Åh, hardt kniv. Ja, nice. Jeg får å knivkille vårt med... If you know what I mean. Nei faen, hva er det for noe? Å, satan, Sid. Ja, bra, Ola! Da tror jeg faktisk var min første kill. Ok, jeg tek short. Jeg er short. Hvertfall igjen. Ja, nice. Skal du ga, eller skal du ikke ga, Mathias? Jeg skal smoke. Hvor smoker du der? Du må ikke smoke der, det blir vanskeligere for oss å komme oss dit. Det var ikke jeg som smoker der, jeg smoker ut til hverandre. Jeg har litt stil, jeg Jeg har ikke CT, jeg. Jeg har ikke short. Oi faen. Oi faen. Oi så, det kommer en short. Traff en faen ikke engang.
Ja, bra. Det var for AMB 2V. Han low mid, Ylev liv igjen. Han går til A long, nei A mid, A, A short, mener jeg. Ah, nice, det var han, tror jeg. Ja, ah, bra. En B, hvertfall. Jeg går B. Det er ingen B, bare en B. Det kommer en tunnel. Faen. Bare sånn at dette er dårlig med sniper. Det har man sagt i andre videoer. Men nei, faen, jeg har ikke spillet siden sist jeg har spilt, og så har jeg ikke spillet noe i dag. Så da blir jeg ikke god, jeg har ikke vært med opp eller noe. Men det er ikke, jeg bryr meg veldig lite. Alle sammen holder tønnen. Ja, ok. Han er med åpen. Hvor da kom tønnen da? Mattias, hvis vi skal holde tunnel, da må vi ikke gå frem, da. Det ser ikke ut som det er noen. Nei, alle går A. Jeg har watchet tunnel. Til en viss grad. Ah, nice. Skal vi gå B igjen? Ja.
Oi, sånn. Sist inn i mid. Han kommer short. Bra. Tja, skal vi gå A da, kanskje? Neste skal jeg bare rush ut, rush ut. Bra. Går vel B, og hvis det er mange B, så roterer vi til A. Og hold tunnel bedre enn ta, for hvis det kommer en tunnel, Mathias, da er jeg død her når jeg står her. Ja, nice. Går B igjen da.
Bare gå av, det er folk by. En short, av short. Ah, han er low. 20 liv igjen. Ah, nice. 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 Oh, good bit. Mid du av Fredrik, sikkert. Nei, jeg skal ikke. Mid. Prøv å helle deg sammen bak dem. Er short. Du så igjen.
Fy der. Jeg har vært for land mid. Fredrik, kjøp! Fy skam! Smakløst. MRA. I hvert fall en tunnel. Short igjen. Jeg tagger en av. Jeg går stedet. Ja. Jeg går along. Hørte hva vi sa, eller? Nei, ikke banjo, sa du. Ikke baj! Esse. Ah, bomba i mid. Ah, ravepjot, den tok. Ja, da skal jeg ha nå. Kanskje var lurt at jeg kjøpte lel, Fredrik? Jeg går lung. Ja, faen.
Ja, jeg er en damme low. Sist inn i low. Er han lung hvertfall? Er lung, er lung, er lung. Stehen. Jeg går B. Jeg går A. Takk på silver, så du må ikke ta. Tunnel bomb, tunnel bomb, tunnel. No. Det går A da. Han bomber tunnel. Jeg har ikke haft så gære mye annen sjans lel, altså. Var ikke det, altså.
Skal jeg se, eller skal jeg bare... Ja, ah, det er en AWP, Inger. Det er en AWP. På T-spawn. Du, ikke gå inn. Ja, nå kan du komme. Det ligger en AWP bort på Husvilland. Mid, ja. Men hvis vi vil ha AK? Ja, jeg vil ha. Fint. Hvis du kan droppe meg. Takk. Bare pass på B, de kommer mot B og Fredrik. Sier jo det. Ja, de går lower tunnel. Nei, jeg skal ikke pushe. Thank you.
RIP. Ok, da camper vi litt da. Prøver det. A, B! Nice! Jeg tror han kommer mid. I hvert fall to mid. Han kommer nå, han kommer nå. Nå kan jeg gjøre, og nei, jeg har ikke nok peng, beklager. Nei, men takk for at dere så på denne kompen her. Det ble ikke noe særlig mye snakking. Jeg greier egentlig ikke å snakke noe spesielt når vi spiller komp da. Men ta oss og lik videoen, del, abonner, så snakkes vi i neste video. Ha det bra.